Bastiansen. Målet motsatt til Granholm. Han har et bra skudd, men må det gå på returen. Prøv å legge den ut igjen. Der kommer muligheten! Og der kommer utligningen på Fritz! Ny utvisning. Og ny mulighet for Granholm. Den stor, den enorm! Og hvor pucken på? Den fri! Ut til Victor Bjørkvold, som setter 2-1 på Fritz! Markus Gustafsson. Får den motsatt ut til Mac Monegal. Så det Gustafsson som prøver skuddet! Han feier den i krysset! Hampus Gustafsson! Spytter den pucken opp fra Kjellebladet til Svensson. Og så det Hampus Gustafsson! Og det jo selvfølgelig den tidligere Storhamar-spilleren. Bjerko. Og så sitter den fra Bjerko! Det en styring for ham! Josefs. I forhold sitter Gren. Ikke det mål heller? Ikke det mål heller? Og her Fogstrøm! Han med hele veien ball der. Oi, så der kommer utligningen! Retur, der Kåsa Strøl, og der Bakken for ham! Mats Frøse! Sender Fritz Asker i ledelse i powerplay! De er godt forsjekka, og da friske flere i zonen. En glimrende pasning! Og så setter han den! Sebastian Johansen! Med signaturdragningen sin! Så styrt, og for skuddet!